Hei og velkommen til kanalen min. Hvis dere har fulgt meg en stund, så har dere sikkert hørt at jeg bare snakker engelsk. Denne videoen tenkte jeg skulle gjøre på norsk. Nytt til kanalen min, så er navnet mitt MJ, og jeg gjør en del væske-reviews, og jeg gjør en del unboxinger. Jeg har også en Instagram. Sett navnet mitt her. Og i dag tenkte jeg skulle gjøre en video som jeg har vært litt etterspurt. Hvordan jeg knyter Twilly og bandeau på veska. Jeg har en hatt jeg tenkte jeg skulle vise det på. Og knyte på armen hvis jeg får det til med ei hand og rundt halsen. Så hvis du har lyst til å se den. Keep watching. Så den hatten her. Den er fra Hennes & Mauritz. Ganske stor. Og den har fin sånn bøy på siden. Det følte med et hvitt, det kjennes litt silkeaktig bånd. Og det er gullrundinger her som man trer båndet i. Og du kan bruke båndet med sløyfa på siden. Du kan bruke det med sløyfa foran. Du kan også knyte en sløyfe her. La det bare henge nå. Eller du kan ha båndet bak. Lappen er her, så det er vel meningen at man skal ha båndet bak. Og den skjermer veldig godt for sola og på sommeren. Så liker jeg ikke å ha sterk sol i ansiktet, for det første får jeg hodepine. Og alle vet jo det at sola lager litt pigmentforandringer. Så bustetrollen. Pigmentforandringer i ansiktet, så det er ikke så veldig bra. Husk solkrem. Men hatt er alltid kjekt å ha. Så skal jeg ta av det båndet her, og så skal jeg putte på et annet bånd jeg har. Nå har jeg tatt av det hvite båndet som fulgte med. Tenkte jeg skulle ta på det. Det er en Twilly fra Fendi. Det har litt leopardmønster. Det bruker jeg ofte på veskene mine også. Så da ser jeg hvor bakenden er. Lappen er her. Jeg tror jeg må tre det inn på baksiden. Du kan knyte en sløyfe, eller du kan ha det hengende. Prøv noe med sløyfe. Sånn. Gris den på. Plutselig en ny hatt. Så tok jeg bort sløyfa foran, og så lagde jeg bare en knute bak. Fikk du en ny look. Da har jeg funnet frem et Hermes Twilly i rosa tone. Og litt grått. Og litt gult i. Gult er jo årets farge nå. Så er det Hermes her. Da skal vi ta på det rundt. Lager jeg bare en knute her. Så står det også Hermes Paris der, så hvis du vil så kan du jo snu den så det kommer frem hvis det er viktig. Den er veldig sommerlig.
i rosetoner. Så da skal jeg vise deg med det på. Da forandrer du utseendet helt på hatten. Så har vi pochetten Tees. Den har du, som flest han vet, et vachetta håndtak. Og den har også vachetta her i front. Så når det regner, så er det litt kjekt å ha et tørkle over håndtaket. Jeg bruker i hvert fall det. Så jeg har ikke fått noen vannflekker på det. Og da kan du variere om du vil ha en mørkere farge, eller en lysere farge. Jeg bruker ofte det på høsten, så har jeg det her i noe plommerød, det er jo fra Hermes. Men jeg tar det Fendi som jeg startet med. Da finner jeg ut først hvor langt ned jeg vil ha enden til å henge. Hvis jeg starter der, tar jeg det rundt. Tvinner jeg det bare rundt. Og det er mulig du må tilbake og rette opp litt. Hvis det blir for langt på ene siden. Den mest klassiske stilen man har på sånn bandoa på. Etterpå skal jeg vise deg at du kan ha en sånn sløyfe på enden nå. Det var litt langt, så jeg dreier det litt tilbake. Jeg kom på enden her, da tar jeg det rundt, og i åpningen her da, så putter jeg det ned i, sånn. Så strammer jeg bare til. Så justerer du bare litt da. Og det carefree væske. Så vil jeg ta den opp. Skal jeg lage sløyfe på enden. Da lager jeg den bare litt slappere. Fortsett igjennom. Så blir det lukket enden. Da tar jeg det lange enden rundt. Så du sløyfe.
cappuccino BB. Bruker fortsatt Fendi. Nå vil jeg ha en sløyfe på enden og halve håndtaket. Så finner jeg at de to er på midten. Så tvinner jeg den ene. Når jeg kommer til enden, knyter en knute. Så knyter du to knuter, så kan du bare la den henge. Eller så kan du lage en bue. Sløyfe. Åpner den første, siste buen. Og lappen som sto på tvillingen her, har jeg tatt av, for den var ganske stor. Og hvis du vil ha større sløyfe, tar du bare mindre her. Nå har du fått det sløyfe. Nå har du opp og neve full. Vanskelig å putte noe tvil i rundt håndtaket, men det er ganske fint å ha det på siden. Da har jeg tatt et breieret. Det er fra Louis Vuitton. Og rosa tona i. Så det er helt rosa på ene siden. Denne fullen her, den er med Rose Ballerine innvendig. Den fargen her heter Azur. Og har jeg en charm på her som jeg skal ta. Ganske lik lengde på dem. Knutte på en knute. Man må velge om man vil ha det rosa fremme, eller det grå fremme. Så er det plutselig en helt ny look på nevefond. Så kan man faktisk ha det på en som følger med nevefull. Så har jeg sett de som har det på toiletryen. Det er mine 19. Skulle jeg helst ha den 26. Da er det samme som jeg har brukt før. Legg det under. Liten knyte. Da har du begynt opp det. Vi prøvde på den lille toiletryen.
lage en knute først. Du kan jo faktisk lage sløyfe. Skal jeg vise en annen måte. Så du ikke vil ha sløyfe. Så rulle inn endene her. Hører du hva Susi? Jeg elsker å være med når jeg filmer. Da ruller den enden inn. Så putter den bak her. Da er fingeren min bare under her. Sånn på her siden. Sånn. Putter den inn under her. Gjemmer den bare bakom der. Så har du begynt opp den. Du kan eventuelt bruke den som klatsj. Et annet triks er om man lager først sløyfen her, og så kan man overføre det på speedien. Så tar jeg den av her. Sånn. Så tar jeg den inn igjen. Så knyter jeg dem bare bak her. Så gjemmer du bare endene, enten dytter dem i hullet her. Den er ikke så veldig fin da, men hvis du skal kjapt ta den over fra den ene til den andre. Så har du den der. Så har du hvis du skal bruke det i halsen. Da bruker jeg fortsatt hendi. Da kan du godt knyte sånn, som et slips. Eller du kan bruke det på siden. Du kan også lage sløyfe her også. Det er ganske fint om du tar det hele veien bak. Det kan eventuelt henge sånn. Det er ikke rett til klærne tømme da. Men så kan du knyte sånn.
Lag en knute og ta det båndet rundt. Og så tar det hele vennet rundt. Så fester du knuten bak. Kan du ha det lengre opp. Det er mange muligheter man kan bruke tvillin på. Har du lengre tvillin, så kan du henge ut her. Så om du lager en hestehale, så kan man også putte tvillin rundt hestehalen. Da er det selvfølgelig ikke med meg noe strikk her. Bare så du får en liten idé. Du kan jo også knytte sløyfe, eller om du vil bare la det henge ned. Og så til sist, så kan du bruke det rundt håndleddet. Nå har jeg ganske mange armbånd på her da. Men kanskje veldig kjekt å ha litt hjelp når man knyter det. Så må man jo lage sløyfe. Så en tvillin har mange bruksområder. Jeg håper dere fikk litt tips hvordan dere kan bruke tvillin på veska, håret, på handa. Det er egentlig bare fantasien som stopper. Hvis du likte det, gi meg en tommel opp. Og vil dere jeg skal gjøre mer norske videoer, så skriv en liten kommentar i kommentarfeltet under. Så til neste gang, ha en veldig fin dag, så ses vi. Love you guys!